Siden dette var første program, så hadde vi lyst til å få Jan Eggum til å skrive en låt for oss. Ja, men Jan Eggum han sa at gutter, det har dere ikke råd til, så derfor så tenkte vi at ok, da skal vi lage den ultimate Jan Eggum-sangen selv. Ja, så det gjorde vi. Jan Eggum han lever jo under motto av dur du kommet, til mål skal du bli. Så her kommer en typisk Eggum-låt vi har laget om en som heter Torgeir. Torgeir han helt normal, han som mann folk flest. Han bruker opp leser, går i jeans, på jobb så vel som fest. Han går livstrøtt inn i hverdagen, men han gjør så godt han kan. Han en bitteliten gutt, som nå har kledd seg ut som mann. Torgeir en streber, midt i livets labyrint. Han blir alltid undertrykket, men han tør ikke bli sint. Mange ord aldri sagt, mange brev aldri sendt. Han går i ett med duken, og han gremmes over broer han har brent. Dette kunne vært en sang av Jan Eggum, med tårer og melankoli. Dette kunne vært en sang av Jan Eggum, for den har en sånn trist melodi. Dette kunne vært en sang av Jan Eggum, i hvert fall et slags supplement. Dette kunne vært en sang av Jan Eggum, med så mange ord at den siste linjen i verset alltid blir bittelite grann for lang. Hjemme maser ungene, på kjøkkenet står mor. Fredrik skal på fotballtrening, Lise må på kor. Torgeir flykter unna, han tar turen på kafé, der han blander ut de drømmer som knuste i en liten kopp med te. Dette kunne vært en sang av Jan Eggum, med tårer og melankoli. Dette kunne vært en sang av Jan Eggum, for den har en sånn trist melodi. Dette kunne vært en sang av Jan Eggum, i hvert fall et slags supplement. Dette kunne vært en sang av Jan Eggum, med så mange ord at den siste linjen i verset bare blir lengre og lengre og lengre og lengre, og til slutt ender opp med å bli bittelite grann for lang. Og etter dette så er det veldig vanlig at Eggum har et lyst parti der han presser stemmen og rimer så mye som overhodet mulig. Og på jobben i en jente, hun heter Bente, han kan ikke vente lenger. Torgeir vet at Bente er en jente som han trenger, så han sender stjålne blikk. Det gir han kikk, så tar han trikk en hjem og håper det vil oppstå romantikk. Dette kunne vært en sang av Jan Eggum, med tårer og melankoli. Dette kunne vært en sang av Jan Eggum, i hvert fall et slags potpurri. Alarmen går, hør alarmen går, kjære halvbror, na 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 na. Så det på'an igjen, da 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 da, på'an igjen, da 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 da, på'an igjen, da na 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 na.